two, three. Funk it. Hei, og velkommen til en ny video på kanalen. Jeg Aron, og en av de tre medlemmene i Golflicious. Andre medlemmer står bak kamera her. Hallo. Og vi driver med golfvlogging, hvor vi filmer matcher, vi spiller scramble, vi spiller med proer i hjemklubben vår, Haga. Og hvis dere enten bare liker golf eller underholdning, så kommer vi med begge deler her. Vi spiller golf og har det gøy, vi gjør det vi liker og legger det ut på YouTube. Så håper vi at dere vil bli med oss i 2021-sesongen. Hvis dere vil det, så er det bare å abonnere. Og det er under denne videoen her, så er det står brukernavnet vårt. Og så står det en rød abonner-knapp. Den trykker dere på, og den ser sånn ut. Og så ser like-knappen sånn ut hvis dere liker videoen. Så skal vi begynne? Ja. Ok, dette her er What's in my bag 2021 update. Vi hadde den i fjor, men det er mye som har skjedd som dere kanskje kan se. Så gleder jeg meg til å sette i gang. Kjør på. Mm. Jeg har en kølle som blir med meg inn i 2021-sesongen i år også. Det er TaylorMade Sim Driver. En kølle som ser ganske fin ut. Den, altså over ballen så er den helt nydelig. Dere kan jo se hvordan det ser ut. Og så er det en kølle. Jeg føler meg veldig confident, altså selvsikker når jeg står over den og har lyst til å slå. Og så er det jo weight adjust greier. Jeg tror jeg vet hva jeg snakker om. Ja, det er vekt. Det er vekt som du kan endre litt på om du har lyst til å ha litt mer locket eller åpen køllfest ved impact da. Ja, neutralisere. Litt, riktig. Okay. Så, neste kølle, Firwooden. En kølle jeg ikke har brukt så mye. Jeg har brukt den litt off tee. Hvis jeg ikke har vært så komfortabel, noen hull tilsier at du ikke bør slå driver, noe som går litt kortere. Og da har jeg brukt den her. Den ser veldig bra ut over ballen. Jeg har slitt litt med å slå den fra bakken bare, fra fairway. Men det er en kølle jeg tror jeg kommer til å få bruk for mye mer i år. Og det er en Callaway XR16, og det er 18 grader. Så, til min kanskje mest trofaste kølle. Det er Callaway XR 4 Hybrid Steelhead, 22 grader, og den er bare helt fantastisk å bruke om det er fra tee eller fra fairway, om det er i røff. Altså den kommer meg ut av så mange tøffe situasjoner, så den her, ja, den her er jeg veldig, veldig glad for å ha i baggen. Og den blir selvfølgelig med meg med videre år også. Så, til neste kølle, neste jernkølle, en av veldig mange jernkøller. Det er en Titleist TMB 3'er Utility Iron, som jeg ikke har fått brukt så mye som jeg ville ha brukt i fjor. Noe med at jeg ikke var god nok, egentlig. Men jeg håper at dette blir en fin kølle jeg kan bruke til å, særlig fra 10, som kan være et ganske sikkert alternativ. Jeg gikk for de 3'erne her. Først og fremst, altså, eller ikke først og fremst, men en stor del av det var at det ser jo fint ut. Og det er noe som går igjen i køllene mine. Også passer det perfekt i gapen da. Og særlig nå når jeg har fått nye køller som vi kom til etterpå. Hvor da gapet med alle køllene mine er helt perfekt. Så, til mine nye, fine køller. TaylorMade P7 MC. Altså det er, du kommer ikke. Jeg blir bare glad av å se på det. Hvis jeg blir helt ordløs. Nei, disse her var jeg på custom fyring for her hos Saga. Og da må jeg bare takke, det var fantastisk service. Så hvis du trenger å få tilpasset køller, så er det bare å oppsøke Haga, om det er da å sende mail til en av proene her, eller går inn på Golfbox og bestiller teamet selv. Nå er det vel stengt på grunn av denne, jeg vet ikke om dere har fått med det, men det er jo korona ute. Ja, så når det åpner igjen, så er det noe jeg anbefaler at de fleste golfer som ikke har gjort det i hvert fall før, gjør. Det tror jeg kommer til å hjelpe meg i år. Ved å ha noen køller som er tilpasset meg.
Så igjen, jeg bare takket Haga for at jeg fikk tilpasset køllene. Og det som er litt tilpasset her, det er at du har et annet skaft, det er Project X-skaft. Noe som er annerledes med dette skaftet her, det er at det er ikke sånne hakk i det. Noe som hjelper meg med å få mer stabilt balltreff. Du har et tykkere grep. Noe som gjør at jeg skal forhindre det hookslaget. Det prøver jeg å få vekk. Og så er lie angleen også endret på litt, som passer bedre til hvordan jeg steller meg opp for ballen. Så med alt det, så med mye testing frem og tilbake med forskjellige køller, så endte det opp det med TaylorMade P7MC. De er lofta, det vet jeg ikke. Ganske tradisjonelt. Ja, ganske tradisjonelt. Det kommer på skjermen, sånn her, eller der, litt usikker. Eller der. Eller der. Så, ja. Og det som er litt kult med de køllene her, er at de er forget under her to, et eller annet sykt tall, mange tonn. Som gjør da at du skal forhindre de luftboblene inni hodet. Så ja, veldig fornøyd med disse køllene her. La oss gå videre til det finspillet, nærspillet. Ja. Så går vi videre til wedgene mine. Der har jeg 50 og 54 grader. Dette her er Callaway Jaws. Så her, en uke senere, og det åpnet seg en mulighet for å få helt nye wedger. Og den tok jeg. Den... Jeg begrep fransen. Så her står vi da med tre stykk mill grind, to TaylorMade wedger. Måtte jo oppgradere baggen. Nå er jo alt TaylorMade unntatt wooden og... hybriden, og trærne. Så vi kan se litt på den da. Altså det er en fin kølle. Estetisk, veldig fin. Noe som jeg sa, sier igjen med hele videoen, det går igjen i køllene. Ja, det er sånn rust som kommer, som er noe som gjør at jeg kommer til å treffe ballen bedre, og at den går i hullet, og at det gir mer spin. Så... veldig fornøyd med å ha fått disse køllene her. Så tilbake videre. Siste kølle. Det er en ny kølle for året. Det er en TaylorMade Spider. Som ser veldig, veldig fin ut. Jeg har slitt litt med å finne putterteknikk og alt sånt i år. Hvordan jeg skal holde den og... Jeg har egentlig slitt med putteren i hele... Ikke i år, men i fjor. Slitt med putteren i hele fjor. Og den her... tror jeg kommer til å hjelpe meg med det, egentlig. En litt mer stabil putter enn den jeg egentlig hadde. Vi har brukt utallige timer her på golfshoppen og på puttinggrinen der. Altså ikke bare handlet, men faktisk stått og trent på putting. Da har jeg da fått prøvd mange puttere og kom frem til da at dette her var riktig for meg. Så tror jeg og håper og vet at jeg kommer til å sette mange puttere år. Ja, Kim, da håper jeg at dere har... Aron, har du ikke mer i baggen? Jo, selvfølgelig. Vi kan ta en titt. Ny bag for året. TaylorMade. Har TaylorMade håndkle. Noe som er da obligatorisk, mener jeg da, hvis du er Team TaylorMade. Men man tenker sikkert, ok, hva er det i baggen til en som går 9-18 hull hver dag? Hva tenker de med? Hvordan klarer de det? Hvordan klarer de det? Det skal jeg si deg. Myggspray. Ok. Det er noe av det viktigste, mener jeg, i baggen, særlig på sommeren, når det er masse mygg ute. Du står der, og så hører du i øret. Det gjør du ikke. Sterk mann. Det gjør du ikke hvis du bare sprayer litt over hodet ditt, litt rundt deg. Litt på klærne, så holder de seg unna. Vi har... rangefinder. Noe som gjør at jeg kan finne avstander ekstremt bra. Hvilken avstand vil du ha, Arve? Hva vil du se? Ta den bunkeren til venstre her, da. Bunkeren til venstre. Det er... 220 meter. Nedover. Så 237 i luftlinje, men den her tar med høydeforskjell. Riktig. Dette her, must have.
Ikke lov i tournament, by the way. Ok, vi har alltid med oss et dusin med Pro V1X-baller. Ikke det at jeg trenger et dusin, jeg trenger bare en ball. Men det greit å... Jeg bruker en ball i måneden cirka da. Okay. Og det jo 12... Det jo 12 baller her. Ja, en ball i måneden, det 12 baller her. Det helt perfekt. Dette det jeg trenger i løpet av en hel sesong. Ja, så det jeg skal ta fra baggen nå, det kanskje det største og viktigste endringen jeg har gjort i år fra fjoråret for å skaffe mer distanse. Distanse og glede i golfen generelt. Det denne her. Bryson DeChambeau sixpence. Altså, jeg føler meg bedre spillende å være på. Jeg føler meg sterkere. Føler meg litt mer... Føler meg bedre, rett og slett. Det kommer til å hjelpe meg med å få den køllen her til å produsere en så enorm fart. At jeg kommer til å stå her. Det cirka... Nå jeg på rød hen, by the way. På Haga. Og det Hva skal vi si? 340, 350 kanskje, til green, til fronten av green. Jeg kommer til å drive den med en lunde. Det ikke noe spørsmål. Så, altså... Det et eller annet med... Fysikken? Det fysikken i luen her, blandet med det mentale. Den lang, ja. Den lang. Ok. Ok. Da tror jeg vi ferdig med å vise dere hva jeg har i baggen. Så håper jeg da at dere har en fin dag videre. Det jo helt nydelig vær nå. Det mange grader her. 10-12 grader eller noe. Ja. Noe sånt. Og snøen smelter. Håper at banen åpner snart. Det nok en stund til, enda. Dessverre. Så ses vi der ute. Yeah, every day that's you and me. All day that's us, boo. Came through that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking.